Dette er den både gammeldags og moderne beretningen om det som har skjedd i det strøket som i dag heter Gamle Stavanger på strandsiden i Stavanger by. Det begynte for 40 år siden ved at en den gang ung arkitekt ved navn Einar Hedén møtte opp hos sjefredaktør Christian Oftedal i Stavanger og leverte en artikkel hvor han foreslo å bevare dette strøket. Og jeg har lyst til å starte med å si at strøket som da lå der var regulert delvis til industri, og i alle fall skulle det saneres og rives. Og det som Einar Hedén gjorde, det var å foreslo at der skulle det bevares de gamle husene. Men nå synes jeg at vi skal la Einar Hedén selv fortelle. Jo, når vi skal fortelle historien om gamle Stavanger, så er det naturlig å ta med seg den bygningshistoriske utviklingen. Husene lå langs etter de middelalderske gater, men de brant ofte. 1633, 1766, 1768 og senest i 1860. Stavanger er en gammel by grunnlagt ved opprettelsen av bispesett i 1125 da domkirken ble påbegynt. Ågårds kart fra 1726 viser de smale gatene og stiene som førte inn til byen. Langs vågen lå sjøhusene med boligene bak og havanleggen på andre siden av gaten. Sillefiske var byens hovednæring, særlig i årene 1810-1870. Når sillefiske gikk for fullt, stod byen på hodet. På torvet stod vannposten, mortepumpen. Navnet hadde den ikke fra fisken Mort, men fra eieren av bolighuset nærmest pumpen, Østen Mortvedt. Fra domkirken mot havnen med jernbanens godstasjon nederst. Igjen mortepumpen etter at den har byttet ut med denne støpejern som ble satt opp etter at byen fikk vannverk i 1865. Fra vannverket ser vi byhusene til to av byens mektigste handelshus, Kjellandshuset til venstre, Rosenkildehuset til høyre. Ved Skansekaien omkring 1900, bygningen til høyre ble revet da tollboden ble bygget i 1905. Breigaten efter den store bybanen 1860, som la 250 bolighus og sjøhus i Aske. Huset til høyre viser hva slags hus som stod her før brannen. Også i Holmegaten kom han raskt i gang med gjenoppbyggingen av husene med sine karakteristiske gavler som følge av nye brannkrav. Her er vi i Østervåg med Petrikirken fra 1860. Til venstre kjøpte man Marmborgshus. Ved siden av drev farverne og garverne som vasket og skyllet tøy og huder i skyllebekken, som gikk fra Bredevannet til sjøen. Modellen viser tøgehålet med bakerbryggen og verskeren til venstre. Alle bakerste bygg ble revet da Aftenblad ble oppført. I 1975 var Steinkarets gamle kjølhalings- og reparasjonsplass fra seilskutetiden i fare. Området skulle fylles ut til kai, men havnevesenet støttet forslag om bevaring for å bevare et slikt verdig minne fra seilskutetiden, og de restaurerte det, og det er nå ny småbåthavn. Arbeidet med kjølhallen ble overtatt av Stavanger Støperi og Dokk fra 1850-årene, Møllehaugen til venstre. Karakteristiske bygningstyper i Stavanger var reperbanene. Her ble det laget og tvunnet rep og tøy til seilskipene. Bygningen kunne være opp til 300 meter lange. Det var en rekke slike reperbaner i Stavanger. Mange av byens industri- og hermetikkfabrikker lå i Østre bydel. I det 60 meter høye hageltårnet ble smeltet bly dryppet, og på veien ned stivnet det til blyhagel. Tilbake til sentrum, Nygaten anlagt i 1864 av Haugianerkjøpmenn med Jon Haugvaldstad i spissen. Stor protest da gaten var ferdig, den var for bred. Nederst i denne gaten holdt skomaker og slaktere til, like til etter siste krig. Fra Hølleberggaten, som viser at Sølvberget var et gammelt boligområde. Miljøet ble borte da filmteatret ble bygget i 1927. Stortingsmann Andreas Sederbergs hus ble dessverre revet. Den vakre barokkportalen ble tatt vare på av Stavanger Museum. Flere bygninger av kulturhistorisk verdi var tidligere revet. Mariakirken fra 1200-tallet ble rådhus og fengsel etter reformasjonen ble revet i 1882.
diktaren Alexander L. Kiellands hus ved Bredevannet ble revet i 1907 etter dikterens død. Kielland-familiens gravplass i Kleivo, nå flyttet til Ledalparken. Bøndene fra distriktet hadde hestene sine stående her, mens de solgte grønnsaker og andre jordbruksprodukter på torvet. Etter 2. verdenskrig, Håkon den 7. gate til venstre torget med det sydende markedslivet med tradisjoner tilbake til 1600-tallet, var møteplass mellom by og land for omsetning av jordbruksprodukter og andre varer. Kartet fra 1946 viser at den gamle by som hadde vokset seg organisk frem gjennom århundrene var intakt med sine middelaldergater. Politikerne fremmet plan om en ny, moderne by. Trehusene skulle erstattes med glass og betong. Bare Domkirken, Petrikirken og Valbergtårnet skulle bevares. Byens bibliotek og kemnerkontor måtte vike for nye storbygg. Klubbgaten ble eksempelet. Trafikk og støy og forurensning fulgte, og selv Domkirken ble omgitt av trafikk. Som en reaksjon på denne saneringen kom forslaget om å sikre eldre sentrumsområder for ettertiden. Kanskje stranden kunne være et slikt område der det gamle Stavanger kunne bevares. Men området var allerede preget av forfall og slum. Mellomstranden var kanskje en gate som kunne reddes og rehabiliteres. Den hadde fremdeles en rekke kvaliteter. Kommunene kjøpte opp halvparten av bolighusene i dette området. Hensikten var å sanere dem til fordel for nybygg. De ble derfor dårlig vedlikeholdt, men mange mennesker trivdes her ute, slik bildet viser. I en avisartikkel ble spørsmålet stilt til byens politikere. Skal dette falle? Ideen om bevaring ble lansert i 1951. Den møtte i begynnelsen heftig politisk motstand. Men fagfolk fra antikvar- og museumshold, blant annet konservator Jan-Henrik Lekser, støttet ideen. Befaring med Lekser til venstre, bypatrioten Anders Berem, riksantikvar Nygaard Nilsen til høyre. Riksantikvaren ga det kulturpolitiske grunnlag for arbeidet med uttale. Fattig og perspektivløs blir den by som ripper seg for sine kulturminner. Statsfysikus Øyvind Dahl var en av de få politikere i Stavanger bystyret som straks tok til ordet for å støtte bevaringsideen. De mange avisenlegg forteller i detalj om det politiske arbeidet med å få gehør for ideen om gamle Stavanger. Flere og flere ble med i arbeidet, selv om mange forble skeptiske. Viktig var det at byens mest fremtredende redaktører støttet bevaringsideen. Pressen var med. Også beboerne sluttet opp om planene. Politiker ga planen om bevaring av 33 bolighus en sjanse. Det ble opprettet et arbeidsutvalg for gamle Stavanger. Faglig oppmåling og vurdering av de gamle boligene ble igangsatt, og foreningen Gamle Stavanger ble konstituert med egne vedtekter og formelt styret den 11. november 1957. Vi kom raskt i gang, blant annet lykkes vi å få større firma til å kjøpe og restaurere enkelte av bolighusene. Slik som dette huset, som ble kjøpt av Bergesens rederi. Huset ved siden av ble kjøpt av Tau AS. De tidligere eiere, Sikke og Marie Jøsebakk, fikk lov å bo i huset på livstid. Huset like ovenfor Bergsmue 2 var bygget i Sauda og fraktet til Stavanger i 1831 av Ommund Ågesen Herem fra Sauda. Flyttemerkene vises tydelig den dag i dag. Sønnen, Peter Herem, ble teolog. Han stiftet Stavanger Kristelig Ungdomsforening og ble en foregangsmann i norsk kristelig misjons- og foreningsvirksomhet. Han grunnla studenter hjemme i Kristiania. Huset er nensomt restaurert av SR Bank og ble brukt som gjestehus. Ulf Nord kjøpte etter husene i Mellomstranden og satte i gang en storstilt restaurering. Dette ble et fint eksempel på at et gammelt hus kunne fungere i et moderne samfunn. Her er Åse Marie mange år i formann i foreningen Gamle Stavanger. Dette huset fikk foreningen i testamentarisk gave av Margit Knudsen. Huset ble omhyggelig restaurert, ført tilbake til det opprinnelige utseendet. Forskjellen taler for seg. I arkitekturvernåret 1975 ble bydelen Gamle Stavanger utpekt til et av Norges pilotprosjekter sammen med Røros Bergstad og fiskeværet Nusfjord. Denne begivenhet satte fart i kommunalarbeider. Blant annet ble gateløpene i området brolagt,
Et samlingssted som dette endret helt karakter. Entusiast for bevaringsarbeidet, den svenskfødte Lennart Ahlström, som stiftet Vår Stavanger, fikk seg hus i gamle byen. Bak tette gatefasader ser vi ned til idyller med stor aktivitet. Yngre kjøpte hus og satte fart i restaureringsarbeidet. For å hindre at arbeidet ble gjort lite fagmessig, ble det innført reguleringsbestemmelser som sikret de kulturhistoriske rammene for arbeidet. Sjømannsforeningen bygget i 1879 sjømannshjemmet med 28 leiligheter for sjømenn og enker, tegnet av Henrik Nissen, samme arkitekt som tegnet Breidablikk. Ny, vakker leke- og møteplass. Bak ser vi Valbergtårnet, brandtårnet som ble bygget i 1853, tegnet av arkitekt Grosch. I denne tett befolkede del av byen bodde det flere generasjoner, ca. 10 personer per hus. Ofte delte flere familier samme kjøkken, og flere sov i samme seng. Det var mange småbutikker i området. En av dem var samvirkelaget Økonoms butikk i Øvre Strandgate 74. Etter at butikken ble nedlagt, ble huset omrettet, og butikklokalet er i dag en vakker stue. I Andasmøve. Vi går inn i nummer 5. Her kjøkkenet. Videre opp i andre etasje ser vi hvilke muligheter disse husene har for spennende ombygninger og nye interiører. Tilbake til Mellomstranden, vakker strøk takket være lån med lav rente fra husbanken. Her sitter Nelly Langholm foran huset sitt, i bakgrunnen familien Øsebaks hus og SR-Banks gjestehus. Gatefest. Vi inviterte beboere, arbeidere og representanter fra kommunen og takket for utvidelsen, brolegging og miljøforbedringer. Styret i Gamle Stavanger i 1991, 40 år etter at planen om Gamle Stavanger ble fremmet. Beboerne samlet til lørdagstreff. Leif Knudsen, en av de eldre i strøket, spilte. I seilskutetiden var det stor aktivitet i området. En rekke smier og støperier er efter hvert overlatt til andre håndverksaktiviteter. Her holder en gullsmed til. Og her en keramiker. I et av nabohusene leier kommunen ut til malere og modellører. En forfallen hermetikkfabrikk som hadde vært i virksomhet like til 1956 ble innredet til Hermetikkmuseum. Med sitt komplette produksjons- og driftsutstyr er museet enestående i verden. Agent Rikard Jonsen var drivkraften bak museet. Her ser vi inn i et fint nymalt sidesmau til Andasmauet. Tvers over gaten, en av strøkets madammer i sitt særpregede hjemmemiljø. Og her er en av de eldste beboerne i en typisk Stavangerstue fra 1800-tallet. Her på øvre siden av Øvre Strandgata kjøpte en britisk familiehus. Lengst ute i Øvre Strandgate 112 har Kristen Minos kjøpt og restaurert det gamle hovedhuset på eiendommen Blidensol fra tidlig 1700-tallet på en forbildelig måte. Huset er sannsynligvis bygget av handelsmannen Lauritz Smith, sønn av Andrew Smith, som blant annet laget prekestolen i Stavanger Domkirke. I senere år eide Maria Sørbø modell til makte på Strandhuset. Det var et romslig våningshus, men dårlig vedlikeholdt, med hele 14 små og store rom, som det hadde tatt tid og tålmodig arbeid å sette i stand. Den som har hatt det avsluttende arbeidet her er husets frue, som er blitt en ren ekspert på dette å behandle maling og detaljer.
Ekmannsbakken var adkomst for arbeiderne til hermetikkfabrikkene nedenfor, og om morgenen strømmet folk gjennom de smale gatene til arbeidsplassene. Haugvaldsgaten er den siste gaten som til nå er brolagt. Fjøsnes morsomme fruktforretning ble dessverre nedlagt, men vi håper å komme i gang med ny virksomhet. Lendelunden er en fin avslutning i overgangen mellom gamle Stavanger og det nye. Vi ønsket i 1972 at også de typiske Stavanger-motiver med sjøhus, boligen, med interiører og terrassehager ble innlemmet i gamle Stavanger. Men dette ble avvist av politikerne som ønsket området slik. I 1974 foreslo kjøpmennene Olaf Ellingsen og Helge Myhre Rosenkildehuset bevart. Vi tok da opp igjen våre planer fra 1972 og foreslo hele Rosenkildekvartalet bevart. Som nyansatt byantikvar kunne jeg nå arbeide i full dag med Rosenkildekvartalet og endelig arrondering av gamle Stavanger. Betong rundt huset, inn- og utkjøring til parkering. Men NSB ga oss mulighet til å nytte tunnelen til utkjøring. Derved kunne vi som tegnet med rødt foreslå den nye trappen. Da var politikerne med. Men administrasjonen mente noe annet og lanserte denne fine modellen som forutsatte rivning av hele området. Det utsatte saken i over 2 år, men vi fortsatte likevel med tegninger og diskusjoner for å prøve å få overbevist politikerne. Da denne skissen ble lansert, vedtok bystyret efter 5 års kamp planen for rehabilitering av Rosenkildekvartalet. Betongsaging måtte til, og noe rivning for at huset skulle komme til sin gamle rett. På plassen foran huset kom den gamle fontenen fra torget til heder og verdighet igjen. Det ble skaffet lokaler i nabohuset for skomaker, eldreståa og samlingssted for pensjonister og for fiskehandler. De siste 2 typiske Stavanger-eksempler på sjøhus, bolig og terrassehager var fremdeles intakt, men i dårlig stand. Stort arbeid ble nedlagt med å heve sjøhusene 50 og 70 centimeter og nyttes til Handels- og Sjøfartsmuseum. Og her er kramboden. Og i våningshuset hadde rederen både kontor og privatbolig med fornemme stuer. I Nedre Strandgate 19 ble Henrik Steffens født i 1773. Han ble professor både i Danmark og Tyskland og fikk stor innflytelse på åndslivet i Europa. Blant hans venner var både Ølensleger og Goethe. Henrik Wergeland kalte ham Norges bortbleste lørblad. Loftet i nummer 19 er innrettet som seilmakerverksted. Sjømannsforeningen støttet arbeidet med betydelige midler og fikk klubbrom og forsamlingslokaler. Handels- og Sjøfartsmuseet, fullført i 1985, ble tildelt Europa Nostra-prisen for god unyttelse av de gamle trehusene. Bak husene ligger Grombrønnen, den var 4 meter bred og 5,3 meter dyp. Det var vann nok til byens daglige forbruk og til seilskutene. Byens største trehus, bygget av Peder Valentin Rosenkilde i 1812, Stavangers representant på Eidsvoll i 1814, rehabilitert av håndverkerindustriforeningen ved arkitekt Arild Våge. Store midler trengtes til opprustning. 9 millioner kroner. Bidragsytter var Stavanger kommune, Sjømannsforeningen Sigvald Bergesen og Husbanken. Gamle Stavanger fikk nå sine endelige grenser, omfatter nå hele det sammenhengende området fra Rosenkildehuset innerst i Vågen til Blidensol langt ute i Øvre Strandgata. Området vokste trinnvis etter bystyrets vedtak, fra 33 hus i 1957 til 79 i 1965 og i dag med 173 hus. Biltrafikken er lagt utenom Gamle Stavanger. Det tok 40 år fra idé til virkelighet, og her er en del av styremedlemmene gjennom disse årene til stede for å feire resultatet. Vi ser journalist Alf Ådnøy, som var med på å lansere ideen fra første stund, sammen med redaktør Oftedal, som også var sterkt interessert. Boligsjef Hilmar Egeli, statsarkivar Hans Øyvind Næss, tidligere formann, Unnleib Bærskar, tidligere byantikvar, og en av beboerne, Harry Iversen, har alle deltatt i styret i Gamle Stavanger i mange år. Midt på bildet ser vi førstekonservator Lekser og en av de eldste styremedlemmene, disponent Fridtjof Roaldsø.
utgangspunktet for den boken er jo den første artikkelen. Og det, jeg var jo en totalt ukjent person. Jeg hadde ikke begrep om politikk eller hvem jeg skulle gå til. Jeg gikk jo til de galne politikere og så videre. Men jeg gikk til pressen da med den artikkelen. Og det har vært det positive. At pressen har vært 100% med hele tiden. Så det med pressen, jeg vil si vi hadde ikke fått det til uten pressen. Det har vært vakling en periode i pressen også, men til slutt så kom de samlet. Og det er de å takke for at vi en gang fikk en stemmes overvekt da Arnøy stemte med. I stedet, med i bystyret i stedet for, som han stemte imot i formannskapet. Dermed fikk vi den ene stemmen som måtte til for. Da ble gamle Stavanger bevart. Vi tok oss en tur på byen, som vi får se, i vår by. Og her går da formann Åse Marie foran, Roaldsø og Iversen. Vi får vel si at vi er stolte over dette og må være gamle foreningen, gamle Stavanger, takknemlige for det arbeid de har utført i alle disse årene med å gjenskape dette miljøet og forbedre det på alle måter. Her har vi da Salomonsen, som bodde i området tidligere, og som er da vår pianist under bildene. Hodneland sitt hus passerer vi. Her bodde der 11 barn på det meste. Og vi kommer frem til Rødal, som tidligere var en stor roteplass med reparasjoner, biler og så videre. I dag et fint samlingspunkt med en ny laget sittegruppe. Den aktive bybevarer Kirsten Middleton har vært medlem av styret i mange år. Det er hyggelig å møte beboerne som har bodd her ute hele tiden, samlet på denne plassen. Men hva med planen fra 1946, da sentrum skulle raseres? Inspirert av vårt arbeid med gamle Stavanger, har kjøpmennen forstått verdien av den gamle bebyggelsen og de smale gater, og samarbeider i dag med kommunen om sentrums fremtid med bakgrunn i at hele sentrum skal bevares. Disse var tillatt revet for å få frem havneringen, men rivningen ble stoppet i arkitekturvernåret 1975 og kjøpt av Ola Thon og rehabilitert ved arkitekt Kloster og tildelt Europa Nostra-prisen. Småhusmiljøet rundt Sølvberget er en tradisjonsrik og bevaringsverdig del av Stavanger sentrum. Reguleringsbestemmelsene fra 1974 for sentrum stanset de krefter som vil kjøpe opp hus med tanke på å rive dem for å bygge nye. Reguleringsplanen for 1946 for sentrum var dermed endelig opphevet. Alexander L. Kiellands hus ved Bredevannet ble revet i 1907. Posthuset, som var bygget på tomten, ble revet i 1974. Byen skapte et vakkert minne om Kielland ved gjenskaping av hans hage og med markering av grunnmur. En bronseplate forteller husets historie. La vi blikket gli rundt Bredevannet, møter øyet i dag en ny skyline og høyhus i flere retninger. For de tradisjonsrike miljøene kloss ved vannet er dette fremmede elementer. Dette må være målestokk for Bredevannets omgivelser, og den gamle bebyggelse må sikres. Mobils bruk av Stavanger preservingsfabrikker til kontorformål er et godt eksempel. Tollboden fra 1840, restaurert av havnevesenet, fungerer som kontorbygg i dag som for 150 år siden. Tvers over vågen ligger Skagen Bryggehotell, inspirert av den gamle sjøhusbebyggelsen. Med dette bildet, som viser mangfold i gamle Stavanger, avslutter vi vår vandring og sier takk for turen. Som ordfører er det etter denne presentasjonen grunn til å takke aktive bybevarere, at de har stått på.
Politikerne har som kjent mange hensyn å ta, og forslaget om bevaring var noe nytt, for ikke å si noe utkjent for politikerne. Men først av alt vil jeg takke byens egne, byborgeren, men også våre etter hvert mange besøkende og tilreisende som setter pris på dette.